Hei, hei, Daniel Hadland her. Takk for at du er med oss her på bønnaksjonen og ber, og vi står sammen og vi ber i lag. Det er kraftig bønn, vi har tro på bønn, og det er fantastisk. I dag skal vi be for dem som er ensomme, de ensomme. Det er mange der ute som er ensomme, som kjenner på ensomhetsfølelse og føler seg veldig alene og synes at livet er veldig tungt. Og dem skal vi ta opp frem i bønn i dag, og være med å løfte opp og be for det. Jeg skal lese noen vers i den anledningen. Står det her i Salme 62:9. Stol på Herren til enhver tid, dere folk. Utøster hjertet for ham. Gud er det vår tilflukt. Og i Johannes evangeliet 14:16-17 står det. Og jeg vil be far, og han skal gi dere en annen talsmann, for at han skal bli hos dere til evig tid. Sannhetens ånd, så verden ikke kan få seg, hverken ser han eller kjenner han. Men dere kjenner ham, for han skal bli hos dere og være i dere. Så står det her, Salme 37:4. Og gled deg stort i Herren, så skal han gi deg etter ditt hjertes ønsker. Salomos ordspråk 3:5-6. Sett din lit til Herren av hele ditt hjerte, og stol ikke på din egen forstand. Tenk på ham på alle dine veier, så skal han lede dine stier rett. Sannheten er det, at som troende så er vi ikke ensomme. Altså, vi har fått den hellige ånd, sannhetens ånd, Gud er med oss. Og det er sånn at det er i ensomheten at du kan komme til Gud og bruke tid med ham og få trøst og nåde og styrke. Men vi er alle sammen også kalt å være i fellesskap og ha venner rundt oss og ha relasjoner, familie. Så vi skal be spesifikt for det. Fordi i Norge så lengter etter det, og det er noe man trenger å ha. Så la oss be for det. Og det er jo mange i Norge som sitter der uten å verken ha kjennskap til Herren, og som føler seg veldig, veldig alene og isolert. Spesielt eldre folk som sitter alene i sine leiligheter og ikke har familie som stiller opp og venner som kommer på besøk. Og da blir dagene veldig, veldig tunge. Og andre også som føler seg veldig alene, og ungdommer, unge, voksne. Og ja, det er ikke enkelt det der med ensomhetsfølelsen. Den er tung og det er tøft. Og Gud har sånn omsorg for de sønderknuste. Gud har sånn omsorg for de som har det tungt på innsida. For dem som er ensomme og har et savn og ønsker relasjoner og venner. Og vi skal være med og be spesifikt for det. Så takk for at du er med oss og ber. Himmelske far, i din mektige navn Jesus, så bare takk for det, Herre. For at du er kongenes konge og herrenes herre. Far, vi ber spesifikt for dem som er alene, Herre. Dem som er ensomme og forlatt og ikke har venner rundt seg og kontakt. Og de som kjenner på en veldig ensomhetsfølelse, Herre. Far, vi ber at du møter dem, Herre, og møter deres behov. Herre, vi ber om at de skal få venner, Herre. Vi ber om at de skal få gode relasjoner, Herre, og kontakt med andre i menighet. Og gode familier, relasjoner, folk rundt seg. Og vi ber også, Herre, for mennesker at de skal få oppdag den muligheten ved ensomhet til å søke deg og være med deg i fellesskap. Far, vi bare takker deg for alle de kristne i Norge. Vi ber spesifikt for kristne i Norge, Herre, at de bare skal se på ensomhet som en mulighet til å søke Guds rike mer og til å bruke tid med Herren. Og vi ber også for de kristne, Herre, at de skal få gode relasjoner, brødre og søstre, fordi vi er kalt til fellesskap. Vi er kalt til enhet. Så det ber vi om i det mektige navnet Jesus. Så Herre, vi bare takker og priser deg, Herre. Vi takker for at du er med, Jesus. Vi takker for din nåde. Vi takker for din styrke og for din kraft. Og takk for at du er du som gir fred. Og vi bare ber, Herre, om fellesskap, Herre. Vi ber om mer fellesskap for mennesker. Vi ber, Herre, spesifikt for de eldre som sitter alene i ensomhet og er i sine siste dager, Herre, og oppe i alderen. Bare ber, Herre, om fellesskap for dem. Ber at de skal finne andre å være sammen med. Vi ber om at familier skal komme på besøk, Herre. Og vi ber at de skal få lov å kjenne ditt nærvær, Hellige Ånd, og erfare deg. Jesus, vi bare ber om at det skal være en relasjon til deg, Herre. Blant de eldre også, at de skal bli kjent med deg, Herre. Vi ber også for de eldre at de på sine siste dager skal åpne opp hjertet sitt for deg, Jesus. Og bli kjent med deg. Og de som ikke er frelst, at de skal bli frelst og få et møte med deg. Herre, vi ber for ungdommer i Norge som sitter alene og ensomme og sitter på iPhone sin og TikTok og Instagram og smarttelefon og på data og PlayStation og Xbox, Nintendo.
Vi bare ber, Herre, for dem. Vi ber om at du skal røre ved dem, Herre. Vi ber at du skal møte dem, Herre. At de bare skal få lov til å få et godt liv med venner rundt seg, kontakt med deg, Herre, bli kjent med seg selv, og at de kan gå ut og leke og være i naturen og ha venner å leke med. Vi bare ber om venner, Herre, for de venneløse, at de skal få gode venner rundt seg og gode relasjoner. Og så ber vi også, Herre, om at de som er der i ensomheten, at de skal se på deg som en mulighet til å møte deg, Herre. Vi ber om at mennesker skal bli frelst gjennom at de søker deg, Herre. Ved at de kjenner en desperasjon i hjertet sitt etter noe mer. Så vi takker deg, Gud, for at du er god. Vi takker deg for det du gjør. Vi takker deg for dine gjerninger. Og takk for din forløsning, Herre. Så i det mektige navnet Jesus, så ber jeg også for deg nå, som du som ser på, som kjenner veldig på det med ensomhet. Først vil jeg si at du kan bruke ensomhet til å virkelig være kreativ, og til å søke Gud og være i hans nærvær. Vi ber spesifikt for deg som kjenner på ensomhet, at du kan bruke det til... Vi ber spesifikt for deg som kjenner på ensomhet, og kjenner på den smerten også, og jeg vil bare oppmuntre deg til å bruke det som en mulighet. En mulighet til å søke Gud, en mulighet til å bli kjent med han, og en mulighet til å være kreativ. Søk Herren i ensomheten. Les Guds ord, les i Bibelen, og oppmuntre deg med det. Og så vil jeg også be for deg. Så himmelske far, jeg ber for den personen som ser på Herre om. Jeg er ensom og alene. Bare ber Herre om gode vennskap, gode relasjoner, og folk rundt deg, i det mektige navnet Jesus. Jeg bare taler liv i Jesu navn. Jeg taler liv over deg som ser på. At du virkelig skal finne det rette fellesskapet, og komme i kontakt med skaperen.